Ja, som vi ser her så har det vært en veldig flott dag, og fjellene er fine, og utsikten er veldig koselig, og det er kjekt å filme med drone. Så har vi vært ute på fisketur og fått fisk, og det er vi så glad for, for nå var siste mulighet for oss til å henge opp fisk til å bli tørrfisk. Så det er veldig kjekt. Så vi var ute og fisket i flere timer, og fikk en god del torsk og sei og hyse, og så vi var veldig fornøyd selv om det var veldig kaldt. Så er man her og skal gjøre til og ordne og vaske fisken og gjøre den klar til å bli hengt opp, så det er bra. Så det er jo gøy å kjøre den drona, for da har man muligheten til å vise litt mer hvordan ting er, og på Stubland er det en del snø og det er fint, og da ser vi også Hestmann som er med fine bilder derifra, og der har vi faktisk broren min som er ute og går og vaske fisken før vi skal henge den opp etter at vi har gjort den til. Så det er jo en kjekk prosedyre å gjøre det. Så det har vært veldig kjekt, og vi har brukt båt der og vært ute og virkelig fått lov til å bruke kroppen på en god måte, og det er jo en velsignelse å virkelig få være ute og jobbe på den måten her, og kjekt er det, så det har vært bra. Så ja, så da ser vi her hvordan han er ute og går her og skal henge opp fisken, og det var jo veldig flott at vi fikk gjort det. Så det er jo artig at jeg bare kan kjøre litt med drone også i mellomslagene og bare vise litt i detalj her. Så det er veldig koselig, og naturen er fin, og fjæra er fin, og det er absolutt bra selv om det er litt kaldt og surt og snø og sånt. Så der har vi litt av bua inne her, hvor vi da fikk hengt opp et tørrfisk, og veldig takknemlig for det. Så videre på morgenen så måtte man opp tidlig, ta lokalbåt fra Helgelandskysten, Aldra, til Stokkvågen, og så kjøre videre med bil. Så det har vært bra å være der, det har vært fint. Og så var det jo bare så utrolig sterkt i går når vi fikk se nordlys. Og det var så masse nordlys at jeg var helt satt ut. Det var sånn her, wow, 4. april på kvelden var ute og gikk, sånn klokka var rundt ja, 10:45 eller noe sånt. Og det var så mye nordlys overalt. Og jeg kan ikke huske sist gang jeg sette så sterkt nordlys. Og den bare forandret seg så kjapt, så her fikk vi ta litt bilder og fikk vise litt ut av det. Og det er liksom godt for hjertet og sjela å få lov til å se det og erfare det. Så det har vært en veldig god tid, og ser frem til jeg skal tilbake dit til Helgelandskysten. Til avslutning i videoen så tar vi en liten andakt. Guds fred er virkelig det beste vi kan få lov til å ta med oss. Og i Johannes 15,4 står det at «Bli i meg, så blir jeg i dere. Slik som grenen ikke kan bære frukt av seg selv uten at den blir i vintret, slik kan heller ikke dere bære frukt uten at dere blir i meg. Så når vi er i Jesus, så blir han i oss, og når han er i oss, så blir vi i han. Og så er det en sånn enhet der. Så det å bli i meg, det vil si altså søke Gud gjennom Guds ord, lese i Bibel, be i tunger, bønn generelt, vær med Jesus og bare kjenn at Jesus er nær, og kjenn at Jesus er den som har omsorg for din sjel og passer på deg. Og det har han virkelig, han har fullt omsorg, og han har lyst til å passe på deg, og vil at du skal erfare hvor nær han er og hvordan han ser deg, sånn at du ikke skal være redd, men at du skal velge å stole på han og bare kjenne, vet du hva, jeg stole på Jesus. Kom til Jesus for å motta hvile. Altså, Jesus vil virkelig at vi skal komme til han og hvile, at vi ikke skal streve i egen kraft. Matteus 11,28 står det, «Kom til meg, alle dere som strever og bærer tunge byrder, og jeg vil gi dere hvile. Ta mitt åk på dere og lære av meg, for jeg er mild og ydmyk av hjertet, og dere skal finne hvile for sjelene deres, for mitt åk er ganglig og min byrde er lett.» Altså, Jesus' byrde er lett, og hans åk er ganglig. Så vi som strever og kjenner at det er tungt og så videre, la oss gå til Jesus, så vil han gi oss hvile. Altså, Jesus er den som gir hvile for din sjel, for min sjel. Når vi kjenner at ting er vanskelig, at vi ikke kan håndtere det, så er det han vi skal komme til å bare legge av bagasjen der og bare si, Jesus, der makter ikke jeg. Jeg stoler på deg, Jesus, og du er Herre. Og det er en del av det med å følge Jesus, det er faktisk at han er Herre i livet vårt. Og da gir vi han det som er vanskelig. Vi gir han de byrdene, vi gir det som er vanskelig, og da får vi fra han den freden som han ønsker å gi oss. Og den freden som han gir oss der er bare så utrolig sterk. Fordi det er en fred som omgår all forstand, halleluja. Det er en fred som virkelig er med oss. Og hvile i at han har kontroll i livet vårt. Takk og lov.